Lineære ligningssystem. Dersom vi har flere lineære ligninger som skal løses samtidig, så har vi et lineært ligningssystem. Definisjon: lineært ligningssystem med to variabler. Et lineært ligningssystem med to variabler består av n ligninger som må løses samtidig. A1y pluss b1x lik c1, og så videre nedover, n stykk, hvor alle a-ene og alle b-ene og alle c-ene er reelle tall. Kommentarer: lineære ligningssystem. Et lineært ligningssystem med to variabler og n ligninger betyr geometrisk sett at vi har tegnet opp n linjer i planet, og ser om alle linjene skjærer hverandre i ett og samme punkt. Eksempel: lineære ligningssystem. Løs ligningssystemet x pluss y lik 5, 3x pluss 2y lik 10. Løsning. Vi løser ligningssystemet i tre steg. Steg 1. Skriv opp ligningene, denne og denne, på formen y lik ax pluss b. Steg 2. Tegn opp linjene i et passende koordinatsystem. Dersom linjene er parallelle, så finnes det ingen løsning. Hvis de skjærer, så er skjæringspunktet løsningsmengden. Steg 3. Sett høyresiden i ligningene for linja fra steg 1 lik hverandre, og løs med hensyn på x. Vi utfører disse tre stegene. Steg 1. Skriv ligningene på formen denne. X pluss y lik 5. Da flytter vi bare x-en over dit, og vi får x lik y lik minus x pluss 5. 3x pluss 2y lik 10. Da flytter vi den over og deler på 2, og vi får y lik minus 3 halve x pluss 5. Hvis du er usikker på algebraen her, så gjør dette for deg selv på kladd. Altså, det som skjer, den går på andre siden, og deretter så deler vi på 2 på begge sider. Da får du den. Steg 2. Tegn opp linjene i et passende koordinatsystem. Plott av linjene y lik minus x pluss 5 og y lik minus 3 halve x pluss 5. Vi ser ved inspeksjon av den figuren her at linjene skjærer hverandre i punktet 0,5. Altså, i dette punktet her så er x-en lik 0 og y-en lik 5. Med andre ord, punktet er x, y lik x-en eller 0 og y-en er 5. Løsningsmengden til ligningssystemet er dermed L lik mengde start 0,5, mengde symbol slutt. La oss likevel være på den sikre siden og regne oss frem til dette svaret. For dette her gjorde vi bare geometrisk ved å lese av figuren. La oss nå regne oss frem til svaret. Steg 3. Sett høyresiden i ligningene for linjene fra steg 1 lik hverandre, og løs med hensyn på x. Altså, sett den røde y-en, som er denne, lik den blå y-en, som er denne. Altså, det vi nå gjør er å ta dette uttrykket og sette den dit, og ta dette uttrykket og sette dit. Fordi at i skjæringspunktet så er altså y-ene lik hverandre. Da får vi minus x pluss 5 der, og så får vi minus 3 halve x pluss 5 på høyre siden. Da flytter vi alle x-ene over på venstre siden, og så flytter vi alle tall
over på høyre. Da ser vi at vi på venstre siden får en halv x og 5 minus 5 som er 0. Med andre ord, x lik 0. Vi finner tilhørende y-verdi ved å sette inn i ligningen denne og denne, som er denne ligningen og denne ligningen. Og siden dette er et skjæringspunkt, så kan vi velge om vi bruker den ene eller den andre. La oss velge å bruke for eksempel den blå. Og da vet vi at x'en er lik 0, så da setter vi her minus 3 halve ganger x for x'en er lik 0, pluss 5. Pluss 5, vi har bare snudd på det her. Det spiller jo ingen rolle. Så da får vi at dette her er lik 5. Dermed så har vi vist ved regning at løsningsmengden av punktet er x'en lik 0 og y'en lik 5. Eksempel. Lineære ligningssystem. Ingen løsning. Anta at vi i tillegg har ligningen y lik x i ligningssystemet fra foregående eksempel. Altså, vi har den ligningen fra før og den ligningen fra før, men at denne ligningen nå er ny. Så nå er det tre ligninger som skal være oppfylt samtidig, ikke to. La oss se om dette ligningssystemet har en løsning. Vi husker fra det foregående eksempelet at de to første linjene skjærer hverandre i punktet 0,5. Dersom det nye ligningssystemet skal ha en løsning, så må også den nye linja y lik x også skjære om dette punktet. Noe det ikke gjør, la oss se på en figur. Så da ser vi at dette er den nye linja y lik x, og her er altså skjæringspunktet som vi hadde. Og hvis dette her skal ha en løsning, så må alle punktene gå gjennom et og samme punkt, men det ser vi at det gjør ikke. Intet punkt der alle linjene skjærer hverandre. Det ser vi fra figuren. Ligningssystemet har dermed ingen løsning, det vil si løsningsmengden er bare den tomme mengden. Et slikt ligningssystem som har flere ligninger enn variabler, fordi at vi har tre ligninger, mens to variabler bare, x og y, kalles overbestemt system. Avslutningsvis, hvis vi har parallelle linjer, ser vi, så det er ingen løsning, for det er ingen som skjærer hverandre her. Her krysser de hverandre, og da har vi eksakt en løsning, og den løsningen er der. Hvis vi bare har en linje for seg selv, så ser vi at da er det alle løsningene på den linja som er løsning. Med andre ord, uendelig mange løsninger. Så den figuren her er bare en oppsummering der vi ser på ett brett de forskjellige mulighetene som kan oppstå.